Er du I ferd med å avslutte videregående skole? Da er det nettopp nå du bør satse på musikken. Jeg skal gi deg 10 tips til hvorfor. Velkommen til Musikkbransjetips med Thomas. Jeg heter Thomas. La oss sette I gang. Kanskje du allerede driver med musikk på fritiden. Kanskje du allerede spiller I et band og trives godt med det. Vurderer også å satse på det. Men foreldrene dine ikke så veldig støttende vil at du skal begynne å studere med en gang på universitet eller en høyskole, eller kanskje på en privatskole en eller annen plass. Men hvorfor det? Hvorfor bør du ikke satse på musikken nå? Eller I hvert fall gi det et år eller 2 og forsøke. Jeg skal gi deg 10 grunner til hvorfor du bør gi deg en sjanse akkurat nå. Hvorfor akkurat nå den beste tiden for deg for å teste ut om musikken noe for deg. Grunn nummer 1. Du ung og har hele livet for deg til å gjøre alt mulig annet. Det nå, mens du ikke har noen forpliktelser ennå, at du bør forsøke nye ting. Grunn nummer 2. Det ingen som kommer til å stille spørsmål om hvorfor du tar deg et friår eller 2 for å prøve ut andre ting, for eksempel musikken. Det helt vanlig, og det var kanskje bare I gamle dager at folk reagerte på sånt. I dag det mye mer vanlig og akseptert. Man må jo bruke litt tid på å finne seg selv og finne ut hvem man og foreta valg deretter. Grunn nummer 3. Høyskolene og universitetene kommer alltid til å være der. Uansett hva du funderer på å studere, de studiene går ingen steder. Med mindre det noe veldig spesielt. Du har tenkt å studere, så kan det være at alternativene ser litt annerledes ut om 1 år eller 2 år fra nå. Men for de aller fleste så skolene der og fagene der fremdeles om 2 år fra nå. Så det ingenting å frykte. Grunn nummer 4. Det nå du har lov til å ta risker, og ta sjanser, og tabbe deg litt ut. Du bare menneskelig, og du fremdeles ung. Du I et stadium hvor du kan unnskyldes for ganske mye, slippe unna med ganske mye. Så benytt den muligheten, og teste ut forskjellige ting. Prøv uten å, bare uten å vite hva du driver med. Altså det lov å drite seg ut, rett og slett. Grunn nummer 5. Det blir mye vanskeligere å skulle starte band og begynne å gjøre konserter, spille inn plater, reise på turné og satse på musikken når du har begynt å studere. For da det studiene som får fokus. Det blir mye vanskeligere når du får deg familie, for da blir det familien som må få fokus. Og det kjipt å angre seg senere. Og så ligge når du har huslån til over taket, og du har både kone eller ektemann og barn og stasjonsvogn og bikkje, da det kjipt å angre seg på hva hvis jeg hadde bare gitt det et år eller 2, bare sett hva jeg hadde inni meg. Det blir mye vanskeligere å finne tid til bandaktiviteter når du allerede etablert. Nummer 6. Det nå du har utholdenheten og energien til lange dager I studio og ukesvis på turné uten noe særlig komfort. Når du kommet I den alderen at du begynner å stivne litt I ryggen og litt I beina, og du ikke noe ungfole lenger. Så når du rett og slett blitt litt satt og fått det der 40-årstillegget som mange går rundt og drasser på rundt midjen, da blir det straks litt sånn tyngre å skulle reise på turnéer og tilbringe masse netter I studio og sånn for å bli ferdig med en låt eller en plate når man skikkelig engasjert og I siget. Grunn nummer 7. Nå jo du I den alderen hvor popmusikk ditt lydbilde, din soundtrack. All popmusikken
har, eller ikke all popmusikken, men mesteparten av popmusikken på radioen, har jo nettopp din målgruppe din aldersgruppe som målgruppe. Og derfor er også du best egnet til å avgjøre hva som egentlig er en hit. Så derfor er det nå du bør fokusere på musikk hvis du ønsker å lage hits. Grunn nummer 8. Både filmindustrien og musikkindustrien har en tendens til å favorisere unge, pene mennesker. Så hvorfor vente til du er blitt 40 og feit og ferdig? Det er nå du bør satse på musikk hvis du ønsker å bli stjerne, ønsker å bli en kjendis, ønsker å bli gjenkjent for musikken din, og være den der som folk løper etter for å få signert autografer og ta selfies med. Det er din aldersgruppe plateindustrien er mest interessert i, derfor er det også nå du bør satse. Grunn nummer 9. Det kan være lettere å skaffe seg en kjæreste når man er musiker. For ja, man tiltrekkes jo gjerne av kreative mennesker, og i hvert fall var det lettere for meg når jeg begynte å spille. Og det kan også være mye gøyere. Det bidrar jo til hele opplevelsen av det å være ung og spille i band, og det blir som et eventyr. Og hvis du er i stand til å spille i band med noen du er kjæreste med, det er veldig vanskelig da, men så kan jo det være ekstra morsomt. Så er du litt sånn på jakt etter en kjæreste, du har ikke utforsket det livet der ennå, altså den delen av livet å ha en kjæreste, så er jo det, og du har slitt litt med det tidligere, og så kanskje komme i snakk med andre, sånn, så er det mye lettere når man spiller et instrument. Og man spiller i band, da har man automatisk noe å snakke om. Grunn nummer 10. Og selv om det ikke skulle gå helt veien, selv om du ikke skulle bli oppdaget, eller bli kjendis, eller bli musiker på heltid, eller bli stjerne, så har du i hvert fall noen gode minner fra ungdommen, fra den tiden du bare levde på loffen, og levde fra hånd til munn, og bare var kreativ, var deg selv, og reiste rundt, kanskje rundt i verden og spilte, ble kjent med nye folk, og du har fått bygget opp en masse selvtillit, som du kanskje ellers ikke ville fått mens du satt på en lesesal, og fremdeles slet med å finne deg en kjæreste. Alle disse her tingene teller. Tenk på alle de historiene du har å fortelle til dine barn og barnebarn når du blir såpass gammel. Jeg vet at det virker veldig fjernt for deg som bare er ca. 20 år og skulle tenke så langt frem, men det gjør det mye morsommere å bli voksen når man allerede har fått sprelt fra seg, for å bruke det uttrykket der, og prøvd forsøkt å jakte på drømmene sine. Da har du i hvert fall ikke noe å angre på. Du har i hvert fall en ting færre å angre på når du blir voksen og når du blir eldre. Det var mine 10 tips i dag. Gi meg en tommel opp da hvis du synes dette var nyttig eller underholdende. Og hvis du har en venn som du mener bør se denne, så del videoen da vel. Og følg meg gjerne på Instagram og Facebook for flere tips. Takk for at du så på. Vi ses om et par dager. God 17. mai.